hvis det kommer noen slemminger og skal ta og spise dem på 3 sekunder. Fint for litt sikkerhet på deg igjen. Det går sikkert bra. Det går sikkert bra. Alexander Rune du var mest interessert i. Den lukta deg på snapperten. Tror du at den sosis, og så spiser hun den? Vent, det kan gå til den. Det kan gå til den. Det kan gå til den. Tror du at du skulle gå tur med henne? Hun kommer jo til å rive deg saltsummer rundt. Du kommer til å henge etter som en slep. Så du har fått ordnet den der nå, sånn så du vil ha den? Din andre var ødelagt. Og så det var noen år, og jeg har jo bedt jo, for ja, til jeg dagen som står her,